Bobler og bane. Det er bobler. Ja, det er bobler i tillegg. Men det går mye fortere på hang også hvis du flyr 60-80 meter bane. Poenget er at du skal fly opp og ned hele tiden. Du skal ikke fly langs med deg i det hele tatt, omtrent. Du skal komme inn enten på deg selv, da, eller forbi deg selv, inn igjen. Der, helt perfekt. Du kommer forbi seg selv der. Yeah.